Ny dag, nye muligheter og alt det der greiene der. Nå jeg på vei til jobb, som altså da ikke byr seg på så veldig mange nye muligheter for dagen. Men når jeg ferdig på jobb i dag, da skal dere få være med på tur igjen, så da blir det overnatting. Yes! Da jeg endelig kommet hjem fra jobb, så da det bare å pakke sekken. Sekken pakket og på plass i bilen. Det bare å kjøre, da. Jeg tror det ble første skikkelig avslappningstur på lenge. Forrige tur den var ikke videre avslappende, den var rett og slett anstrengende. Jeg hadde ikke kledd meg godt nok, jeg hadde ikke pakket alt jeg burde pakke, og det var beksvart. Det så dere jo gjerne på forrige video. Nei, ikke forrige video, men forrige overnattingsvideo. Det var beksvart innen de kom frem, så det var vanskelig å finne frem, for å si det sånn. Men nå er jeg litt tidligere av gårde, og det ble senere mørkt om kvelden. Så nå føler jeg meg rimelig godt klar. Gjennom høyeste grad. Så dette blir veldig, veldig bra. Så gøy at du vil være med meg på tur også, da. Det er jo knallbra. Rett og slett. Helt fantastisk. Ja, da. I dag blir det sånn, i kveld blir det sånn, jeg må nesten bestemme meg for hva jeg skal lage. Jeg har med meg litt kjøttdeig, jeg har med meg bønner i tomatsaus, jeg har med meg litt nudler. Jeg har med meg noen ferdig smørte lefse. Jeg tror faktisk i kveld blir det kjøttdeig og nudler. Og så i morgen, kanskje blir det litt lefse i kveld også. Og i morgen, da blir det altså egg med tomatbønne og bacon. Gotta have the bacon, baby. Gotta have the bacon. Oh yeah. Så dere det? Det var brutalt angrep av en kvist. En ynkelig kvistlig oppførsel. I know. Siden jeg er kristen, kan jeg da si at det var en ukvistelig oppførsel. Å fy søren, at det blir bare verre og verre. Det er tydelig at jeg trenger en pause. Topplokket koker allerede. I need to disconnect. Nope. Yes. Gjelder å velge den smale sti, vet du. Into the dark woods. Det begynner liksom å tettne seg til litt grann. Da vet du at du nærmer deg. Ja då.
Da, folkens, da tenker jeg at vi jeg har kommet funnet fram der vi skal være. Godt varmt. Jeg satser på at det blir bedre og varmere i natt enn det var forrige gang jeg prøvde å overnatte. Jeg tror for det meste jeg har pakket med meg det jeg glemte å pakke med meg siste gang. Så ja, dette tror jeg blir bra. Det er så sikkert ikke til skogen, vet du. Det er alltid knagger tilgjengelig. Yes! I dag har jeg med meg skikkelig ved varmeteppet. Så den skal opp i soveposen. Så det blir andre boller. Soveposen. Ligger den lag. Jevner litt ut i bunnen. Vi får se hvor mange av disse her vi trenger. Først kommer ikke jeg har lyst til å lage på en gang. Med meg et ekstra lite fotostativ. Et ekstra lys, den husker dere vel fra første gang. Forhåpentligvis holder batteriet fremdeles for der jeg glemte å skifte. Puta, den må være på plass. Og så selve hengekøyen. Ja, det er jo klart at når en er ute på tur som jeg er nå, og skal virkelig bare koble av ladebatteriene, så er det jo noe med å kutte ut mest mulig av teknologien også, men let's face it, det er en del fordeler med telefonen. Nå står jeg og filmer med den akkurat nå. Og så skal jeg høre litt på lydbok, og så kan det være greit å kunne ringe hjem i tilfelle det skulle skje et eller annet. Men jeg kommer nok til å sette meg på flymodus nå mesteparten av tiden. Men for å vite at jeg har nok batteri, ja, jeg har med meg powerbank. Så, men jeg tar litt batteri og skal filme og sånne greier, det gjør det. Så hadde jeg ikke fulladet. Jeg hadde den ikke fulladet, for jeg kom rett hjem fra jobb, og så var det rett videre ut på tur. Så det var ikke fullt batteri, så da liker kone, mor og at jeg har med meg litt ekstra strøm. Så du får heller bare unnskyld med det. Nei, nå skal jeg ha meg matbett. Ja, her er jo en sånn liten fordel, kan du si da, med å overnatte i en granskog. Det er at det er relativt tett mellom trærne, så hvis det nå skulle nå begynne å regne eller et eller annet som pisser for, i hvert fall, jeg får en sånn liten heads up, jeg gjør det. Men vi får se, det kan gå til at jeg kommer til å lage til en tap uansett. Det er jo litt koselig å ha tak over. Så er det samtidig koselig å sove under åpen himmel. Jeg klarer ikke å bestemme meg. Vi får se hva jeg lander på. Men som sagt, her er nesten tak over hodet mitt. Da var jeg ganske mye klar, men vet du hva? Jeg tror ikke jeg gidder å begynne å lage noe varm mat i kveld. Jeg tror ikke det, altså. Nå har jeg lyst til å enten sette eller legge meg ned. Og jeg har noe ferdig. Jeg smurte lefse med litt vann. Jeg tror jeg benytter meg av det nå, og så lager jeg meg heller et skikkelig herremåltid i morgen. Yes, jeg tror det høres bra ut. Kos meg litt ekstra i morgen. Lag meg både frokost og lunsj. Høres ikke det bra ut? Jeg synes det høres veldig bra ut.
Og en fin ting med hengekøyen, du trenger jo ikke å ligge i den. Du kan bare sitte. Ja da. Bare pass på, hvis du har et tre å lene ut her, så er det jo bare kjempefint. Bare pass på at du har fjernet alle skarpe kvister og sånne, så du kan få i ryggen og sånn. Det har jeg nå gjort, så nå skal jeg kose meg med mat. Og så tror jeg skal høre litt på en lydbok. Nei. Det er kanskje på tide å legge seg etter hvert. Hva er klokken blitt nå da? Klokken er bare 9:30. Det er tidlig å legge seg igjen nå. Kanskje vi trenger å tilføye litt. Så. Et lys. Ah. Ja, litt lys det hjelper på alt. Jeg synes det ser ganske bra ut her nå. Ser ikke dette bra ut. Jeg synes det ser veldig bra ut. Jeg har til og med faktisk lagt ullteppe innen her. Og så har jeg rett og slett brettet ullteppe rundt det grunnlaget her. Så det er ull utenpå på sin sovepose, kan du si. Og så er det varmeteppe inni, så det er i natt tror jeg ikke at jeg skal fryse. I natt tror jeg blir en veldig god natt. Det tror jeg. Det begynner liksom å mørkne etter hvert, og jeg vet ikke med deg, men jeg synes liksom alltid at levende belysning er best. Alt er greit at jeg varer på sånne gamle julefakler og sånne som ikke blir brukt. Klokken er blitt 9:45. Det er mørkt. Som dere kan se. Og jeg har nå krypet til køys. Som dere også kan se. Men jeg kommer nok ikke til å sovne helt ennå. Jeg kommer til å fortsette å ligge og høre litt på fuglekvitter og på en god lydbok. Kanskje litt musikk. Så, ja. Men for videoens del så avslutter jeg nå dagen og sier takk for i dag og god natt, og snakkes i morgen tidlig.
Godnatt.